Vi pågriper en 42 år gammel svenske etter pengetransportranet på Vinterbro i Ås i natt. Ransbeløpet er ukjent, og fremdeles er to menn på frifot. I et boligområde satte ransmennene fra seg fluktbilen og tente på. Så fortsatte flukten til skogs. Hurtig reaksjon fra naboer gjorde at politiet 5 timer etter ranet sporet opp og pågrep en 42 år gammel svensk statsborger i skogen ikke langt fra fluktbilen. Jeg våkna av at en bil som tuta, og så kikket jeg ut av vinduet, for det var veldig irriterende, og så da sto bilen i fyr og flammer. Vi har fått god hjelp av publikum, så det er vel de vi kan takke for at det har blitt en såpass bra resultat så langt. Ranet av pengetransporten skjedde ved Vinterbrosenteret klokken 00:30 i natt. De tre ranerne truet vekterne med en øks og et AG3 maskingevær. Med seg fikk de 5 kofferter. Disse er nå funnet, delvis åpnet og ødelagt av fargeampuller. Væpnet politi, hundepatruljer og et helikopter ble satt inn i jakten på de to andre ranerne. Men ved 2-tiden i dag avsluttet politiet letingen. Foreløpig er ranerne fortsatt på frifot. Vi vet at de trolig er iført kamuflasjeuniformer. Det er mulig at de også har fått på seg grønn pulver, slik at vi ber om publikumshjelp dersom de skulle kunne observere noen av disse. Det begynner med en storstilt politijakt i Ski, like sør for Oslo. En jakt som førte til at en 42 år gammel svenske ble pågrepet etter pengetransportranet ved Vinterbro i natt. 42-åringen var bevæpnet med automatgevær, og like ved fant politiet de 5 pengekoffertene ranerne fikk med seg. 2 ranere er fortsatt på frifot. Like bak denne politisperringen i skogen mellom Ski og Sigrud i Ski kommune, ble en av nattens ranere tatt i dag morges etter at politiet hadde peilet ham inn. Mannen, en 42-årig tidligere ustraffet svenske, var kledd i kamuflasjeuniform og bevæpnet med et ladd AG3-gevær. Men arrestasjonen gikk uten vanskeligheter. Like ved ble de 5 pengekoffertene funnet. De var forsøkt åpnet, og en del av det grønne fargestoffet var lett synlig i veikanten. Man kan jo si at ranet i første omgang var vellykket, for de greide å få med seg verdiene. Men samtidig så ser vi at sikkerhetsopplegget virker, slik at det blir mulig å komme på sporet til gjerningsmennene og faktisk få tak i ransutbyttet. Det var her ved Vinterbro kjøpesenter at 3 ranere bevæpnet blant annet med et AG3-gevær klokken 00:30 i natt overmannet 2 vektere fra Sikkerhets- og etterforskningssentralen. De var i ferd med å hente penger fra en safe på senteret. Vekterne ble frarant 5 pengekofferter med et ukjent beløp. Ranerne stakk av gårde i en stjålet Mazda som senere ble funnet utbrent på en parkeringsplass i Ski. Det var vitner som så bilbrannen og peilutstyr i koffertene som gjorde at politiet i morgentimene kunne konsentrere innsatsen mot et større skogområde mellom Sigrud og Ski, noen kilometer fra der bilen ble funnet utbrent. I hele formiddag fortsatte søket med hunder og helikopter, men utover ettermiddagen ble etterforskningen trappet ned. Vi fulgte et spor, men det førte ingen steder, for å si det sånn. Det var nok et riktig spor, men man måtte gi tapt. Det var ikke mulig å følge det lenger. Og vi frykter nå at gjerningsmennene har kommet seg ut av det området som vi satt av som søksområde. 2 ranere er altså fortsatt på frifot. Den tredje fremstilles for varetektsfengsling i morgen i Follo herredsrett.